Jeg veldig glad. Det et samlet landstyre som nå sier at KrF skal gå for en sentrum-høyre regjering. Det der vi har fått våre viktigste gjennomslag. Det handler om at vi ønsker å stoppe reiser mot et sorteringssamfunn. Vi ønsker å gi valgfrihet for familiene. Vi ønsker en alkoholpolitikk som ser de mest sårbare I vårt samfunn. Vi har fått mange gode gjennomslag historisk med nettopp Høyre. Og vi har valgt derfor å peke nettopp på en sentrum-høyre regjering. Det også et historisk grunnlag for det. Så det sånn at vi har også valgt å si nei til et regjeringssamarbeid med Fremskrittspartiet. Det fordi vi har så stor respekt for den politiske forskjellen det mellom KrF og FRP. Om det I spørsmålet rundt bioteknologi, om det I alkohol, om det I viktige verdispørsmål rundt de kristne verdiene, så opplever vi at avstanden for stor til at vi kan ha et regjeringssamarbeid sammen. Og derfor så har vi valgt denne løsningen. Hvorfor har dere ikke valgt Arbeiderpartiet? Det fordi at vi opplever at vi kan få mer politisk gjennomslag med Høyre. Når vi har fått til en, å øke kontantstøtten, så har det vært nettopp I samarbeid med Høyre. Når vi har stoppet reiser mot et sorteringssamfunn, ikke en tidlig ultralyd, så var det nettopp I samarbeid med Høyre. Historisk så har vi fått til mange saker. Jeg nevnte folketrygda, jeg nevnte røykeloven, jeg nevnte friskole. Alt dette har blant annet skjedd I samarbeid mellom KrF og Høyre.